Hei og velkommen til podcast episode 4 om mobbing. I dag skal vi snakke om oppdragelse og identitet. Det er slik at jeg har avtalt med meg selv at episodene skal være korte. Denne blir derfor delt i flere deler. Så får vi se hvor mange deler det blir etter hvert. Mitt navn er Torfinn Johansen. Jeg må ta et forbehold igjen og fortelle at det er ingen regler uten unntak. I mitt oppkonstruerte eksempel her ønsker jeg å snakke om en søskenflokk på 3. Jeg forutsetter at det er omtrent 1 til 3 år mellom barna. Er det 10 år imellom, er denne historien ugyldig. 10 år mellom, og det er mer å regne som 2 enebarn. Tallet 10 er ikke en magisk grense, kun et eksempel. Jeg begynner på begynnelsen og ser for meg hvordan oppdragelse skjer. Førstefødte, ofte lykkelige og kjempenervøse foreldre. Et lite pip i babycall, og de spretter opp fra sofaen og løper inn til barnet. De søker opp apper for å følge med utviklingen og ønsker å bidra til at barn stimuleres godt. Foreldrene er rett og slett mer påpasselig og aktive ved første barn enn ved neste. Når barn nummer 2 kommer, er de mye mer avslappet. I noen tilfeller overlates oppdragelsen til barn nummer 1. Ikke formelt, men ved at de leker sammen. Og den eldste er den ansvarlige. Det viser forskning også. Den kanskje ikke tenker over at barn på 6 år ikke har samme legitimitet som oppdrager som foreldrene. 3-åringen nekter å høre på 6-åringen. Barn nummer 3, der foreldrene enda mer avslappet. Dette med oppdragelse går som en lek. Barna er kanskje 6, 3 og 2 år. Eldstemann har oppdragerrollen for de yngste. Han er den mest ansvarlige. Den yngste er mer opptatt av å ha det gøy, framfor å være ansvarlig. Det kan innebære å teste grenser i større grad. Rollen som ansvarlig er allerede tatt. På skolen derimot, der er det en annen familie med 3 barn, der den yngste av de er like gammel som den eldste i vår familie. Oppdragelsen har foregått omtrent på samme måte i denne familien. Vi må gi dem et navn. Vår familie har sin eldste sønn Ola. Den andre familien har sin yngste sønn Per i samme klasse. Nå starter en oppdrager sammen med en som nekter å la seg oppdra. Det skal vi se senere er forhandlingene dem imellom. Først må vi se litt nærmere på Olas oppdragelse. Et fenomen i oppdragelse er monitorering. Fra barna er små blir de monitorert. For eksempel kan monitorering være veldig sentralt når barnet lærer seg å gå og begynner å utforske omgivelsene. En potteplante er som regel nei, mamma sin. Et bilde på en kommode kan være nei, pappa sin. Slik følger foreldrene barna sine tett. Foreldrene vil ikke ha tid til 3 små på samme måte som når de bare har ett barn. Monitoreringen blir svakere. Barnet utvikler i større grad egen vilje og annerledes frontallapp som har redusert trening i selvinstruksjoner sammenlignet med eldste barn. Foreldre vet dette instinktivt, og kan det være bakgrunnen for at kvinner bare får 1,4 barn i snitt? Det første barnet har tatt noe fra det andre. Da kan barnet få beskjed om å levere det tilbake det de har tatt. Ville det samme skjedd med barn nummer 3? Om 2 av barna var svært urolige i for eksempel bilen, ville foreldrene droppet det og levert det tilbake selv ved en senere anledning. Eldste barn i byene kan hende at de ikke slipper ut på egen hånd, kanskje før i 11-årsalderen.
mens mellomste slipper ut i 8-9-årsalderen, så lenge de er med eldre søsken utenfor voksenkontroll. Uten at søsken har de samme legitimiteten. Og yngre søsken har sjelden samme ansvar. I områder i Finnmark slipper ungene ut når de er 6 år, og kanskje har dette noe som teller for gjennomføring av videregående 10-13 år senere. Hva er det som skjer i disse tilfellene? Jo, frontallappen trenes mye mer hos yngre søsken. Barn har mer voksenkontakt, instruksjoner internaliseres og blir selvinstruksjoner. Foreldrene gjør de eldste barna i stand til å forstå konsekvensene enn de yngre. Den sosiale ferdighetsdimensjonen ansvarlighet står sterkt. Monitoreringen om de oppdras slik betyr også at de utvikler empati på en annerledes måte enn yngre barn. De blir mer regelbundne enn de yngre, som har en svakere trent frontallapp. Men det er aldri en regel uten unntak. Et sensitivt barn kan godt i spesielle øyeblikk få innprentet gode holdninger på lik linje med ovenfor, uavhengig hvor de er i søskenflokken. Nå skal jeg endre settingen litt. Vi setter inn en alenemor eller en mye fraværende far i stedet for 2 foreldre. Enhver kan tenke seg at det blir enda travlere. Moren må jobbe for 2, og er enda strengere uten far til stede. Eller er det egentlig det samme? Far har nemlig en rolle. Han utløser oksytocin, altså lykkefølelsen hos barn. Det gjør ikke mor i samme grad. Det kan se ut som mor har som funksjon å skape rutiner, rammer og nettopp trene frontallapp. Far produserer lykke i hjernen til barna i større grad. En professor sa en gang på forelesning at far også er i barns hode den store beskyttelsen, det vil si trygghetsfølelsen. Her har jeg ikke lett etter noe forskning, men det stemmer godt i forhold til mine egne opplevelser. Når far tuller med barna sine, skaper han en mer balansert personlighet hos barna. De er mer mottakelige for og tolker mer som tull. De blir mindre rigide og mer fleksible. Fars rolle er udiskutabelt viktig for barn. Jeg vil stille et spørsmål. Er risikoen for at barn utvikler større grad av rigiditet uten en tilstedeværende far? For de som vokser opp med begge foreldrene, en rigid far og en rigid mor vil forsterke oppdragelsen rundt riktig og galt. En fleksibel far og en fleksibel mor vil redusere oppdragelsen rundt riktig og galt. En av hver vil gi en bedre balanse i forhold til når barnet skal vurdere riktig og galt i de situasjonene de står overfor. Jeg kommer fram til fleksibilitet og rigiditet som nøkkelbegreper som kan beskrive barn i sosiale sammenhenger. De best oppdratte barna, riktignok ikke til enhver tid, vil være en sosial bremsekloss med at oppdragelsen av riktig og galt slår inn. I samfunnet er ordet rigid et negativt ladet ord. Når vi derimot setter det i sammenhenger, så mennesker som følger lover og regler, er jo det samfunnet vil ha på papiret. Ingen ønsker drapsmenn, mennesker som begår korrupsjon eller grovt tyveri. Men vi ser ofte gjennom fingrene med for eksempel sortarbeid, kjøre litt for fort, eller unngå å betale for TV-kanalenes dyre fotballsendinger. Det finnes en grense der mellom hva som er sosialt akseptabelt, selv om det defineres som noe usosialt på papiret, og alvorlig usosial atferd. Er oppdragelsen veldig god, kan vi snakke om betinging igjen. For eksempel kan noen være veldig opptatt av at barn skal behandle andre mennesker med respekt og verdighet. Du skal reise deg for gamle damer
på bussen. Du skal ikke behandle mennesker dårlig. Thou shall not, står det i Bibelens 10 bud. Nei, jeg er ikke religiøs, men jeg mistenker at en av to ting. Det første er at det er rester av religiøs oppdragelse, eller at det er mennesker som har slik oppdragelse som har skrevet Bibelen. Respekt og anerkjennelse av andre mennesker er en av de 6 sosiale ferdighetsdimensjonene. Så slik oppdragelse er jo noe vi i utgangspunktet ønsker ifølge skoleplanen og barns utvikling av sosial kompetanse. Men samtidig ønsker vi ikke rigiditet, og det kan være en utfordring å få til begge ting samtidig hvis gruppen har andre planer. Nå når jeg drar frem rigiditet og fleksibilitet, så hører de i hovedtrekk til 2 former for empati. Rigiditet, altså barn som følger regler, er ofte i større grad knyttet til altruistisk empati. Andre navn på denne empatiformen er utilitarisme, mistenker jeg. Mest lykke til flest mulig, empater, eller rett og slett hjelpere. Hjelpere er definert som dummere enn andre mennesker, fordi de i større grad tenker på andre enn seg selv, og er lett å lure da de tror på det gode i andre mennesker. Ofte hjelper de mange av de svakeste menneskene vi har. De overstyrer egne sosiale behov til fordel for andre, men som de aller fleste mennesker tror de at alle er som dem selv. Det er selvsagt ikke sant. Bronfenbrenner kalte det nullinjetjenesten i skolen, elever som hjelper andre elever, i en form for psykologitjeneste. Noen latterliggjør denne teorien fordi de ikke kjenner seg igjen. Det synes jeg er en interessant tanke. Den andre teorien rundt empati er Rings theory. Den kan vi knytte opp mot fleksibilitet. En kan tenke seg selv i midten, så kan vi tegne inn 3 ytre linjer utenfor seg selv. Jo nærmere en er seg selv, jo mer empati har du for eksempel for denne personen. Om det er søsken, foreldre eller venner spiller ingen rolle. Jo lengre fra deg selv personen er, jo mindre empati har du for denne personen. En fremmed på gata er dermed noe du går forbi, uansett hvilken tilstand personen er i. Vi kaller det frykt, men for empater overstyrer hjelpebehovene fryktene, og de gir hjelp til de som trenger det. Det typiske eksempelet for de som bryr seg om andre mennesker, de reiser seg på bussen for eldre mennesker uansett hvor slitne de er. Dette ligger i ryggmargen som en refleks. Dette bringer oss til identitet. De rigide hjelperne har empati som en sentral del av sin identitet. Det er altså kjernen i selve. De er godt oppdratte. Nå er det litt interessant å dra inn Freud og deler av psykoanalysen. For barn som mobbes, er det naturlig å tenke at indre konflikter oppstår. Et eksempel kan det være skam rundt et felt, for eksempel fattigdomsskam. Men barn trenger også en positiv identitet, så de glemmer konfliktene som en beskyttelsesmekanisme. Når skadene har oppstått, slik at stress forstyrrer den finbalanserte hjernen, greier ikke barn lenger å være sosiale, basert på hjernens veiledning gjennom lyst, som dopamin og oksytocin. De må manipulere frem energi og følelser gjennom aggresjon og flørting, som nettopp Freud hevdet. Jeg ønsker å legge til grov humor som et tilleggseksempel. Ved å aktivisere arousal gjennom superior olivar-kompleks manipuleres frem superkonsentrasjon og energi. Senere i livet kan vi tilføre gambling, seksualisert atferd, pengebruk og spenning gjennom kriminalitet.
Alle er sterke følelser som får hjernen til å fungere og ikke overlates til seg selv i frykt og angst. For når hjernen ikke har en rotilstand, altså stimuleres slik den er ment til å gjøre, skaper den en egen aktivitet som jeg ser det gjennom angst og depresjon. Et lett eksempel kan være det at auditive hørselshemmede eller auditive barn med auditive prosesseringsvansker kan ha større risiko for å utvikle depresjon. Tilsvarende kan det være at visuelle blinde barn kan ha risiko for å utvikle depresjon. Det stiller strenge krav til foreldrene som aktivt må lete etter andre måter å stimulere hjernen på enn akkurat disse feltene. Traumatiserte barn med sosiale behov vil heller ikke lenger få veiledning gjennom lykke. Gjennom de Freuds begreper id, ego og superego kan vi faktisk analysere min teori om hvordan barna ødelegges gjennom mobbing. Ego er i utgangspunktet ens identitet. Den er klar. Den er basert på regler og interesser. Id står for instinktive tilbøyeligheter, og superego er basert på mors, da spesielt alenemødres oppdragelse, altså kritisk og moraliserende. De fleksible kan ikke analyseres på denne måten. De fleksible har ikke dette som en del av sin identitet. Det er bare naturlig å bry seg om de nærmeste og overlate de andre til seg selv. Ofte er det de eldste eller enebarn som har denne formen for rigid identitet. Men også begge søsken når det er store aldersforskjell mellom dem. Jeg har også merket meg at dette er svært vanskelig å forstå for de fleksible. Selv voksne greier ikke å forstå at dette er sentralt for identiteten og vil være en sentral del av alle bitene av ens identitet en legger til senere i livet. Mange fleksible blir rett og slett fornærmet at noen sier at de har større empati enn andre. De rigide livnærer seg følelsesmessig ved å hjelpe andre. Der de fleksible ønsker å ha sosial kontakt for egen vinning, er de rigide sosialt for å hjelpe. En kan si det på en annen måte. De med sterk empati får belønning av å hjelpe. Normaliteten er derimot definert som belønning for å være sosial. Altså, å hjelpe for egen vinning, ytre belønning versus ytre belønning som gaver. Barn er som er hjelpevesener for indre belønning av å hjelpe. Det betyr at de får mer belønning av å hjelpe enn å være sosial i seg selv. Samfunnet godtar ikke det slik, for de vurderer det slik at de ønsker ytre belønning av å hjelpe. En tjeneste mot en tjeneste er et slikt eksempel på en byttehandel. Så om du hjelper noen, forventes det byttehandel. Derfor tar ikke alle imot hjelp, selv om behovet er der. De er redde for å skylde noen noe. Om du hjelper noen som andre misliker, så faller du ned på samme lave rangeringsnivå som dem, altså søppel. Hjelper du eldre mennesker, er du per definisjon ute etter pengene deres. Det er rett og slett ikke sosialt akseptabelt å ha denne formen for empati, som er så signifikant annerledes enn det som defineres som normalt. Er du ekte empatisk, er du lavt rangert i samfunnet. Det gjelder på skolen og i arbeidslivet. Du skal helst ikke føle noe som helst, men gjøre arbeidsoppgavene dine som er å utfylle lovens bokstav. Men det er også årsaken til at mange barn med utfordringer faller mellom stolene i skolen. Jeg har greid å sette ord på disse problemstillingene, men det har tatt meg mange år. I sum kan en si at en gruppe mennesker er utelukket fra å delta i samfunnet fra fødsel til grav. De ekte empatiske er vår
tidstapere. Følelser er definert som noe uprofesjonelt og mindreverdig. Skoleverket er en kjøttkvern som ødelegger mange empatiske barn, gjør de formløse og apatiske. Dette bringer oss til en forståelse av verden som er verdt å debattere videre når vi ødelegger de rigide gjennom skoleverket. Takk for i dag.